Velkommen til Universitetsplassen live. Kunstig intelligens, du har kanskje hørt begrepet før, men vet du egentlig hva det er? Du har sannsynligvis brukt det, men vet du egentlig hvor langt dette kan gå? Og hvordan det kommer til å påvirke livet ditt og også alles liv? Kunstig intelligens kan gjøre livene våre og samfunnet vårt langt mer effektivt, men hva skjer hvis det går for langt? Hvis maskinene får styre og gi oss noen svar vi kanskje ikke liker? Og bør vi lære av medisinen og opprette et slags etikkråd før maskinene tar helt overhånd? I denne glassboksen fra Universitetsplassen i nettopp Oslo har vi denne uken besøk av både profilerte og ledende forskere, og også samfunnsprofiler som diskuterer en rekke temaer. Det skal vi også gjøre her i dag. Mitt navn er Marius Lorentzen, og jeg er programleder i E24. Med meg i denne samtalen som jeg har blitt invitert til å lede, har jeg deg, Mali Hole Skogen, bærekrafts- og teknologidirektør i IKT Norge. Velkommen. Tusen takk. Og velkommen også til deg, Ishita Barua, lege og forsker ved både her i Universitetet og Universitetssykehuset i Oslo. Tusen takk. Du er jo også varamedlem i Bioteknologirådet, får jeg jo si da, og du har jo da etterlyst et slags råd for kunstig intelligens. Det skal vi komme tilbake til. Velkommen også til deg, Paul Chaffee, statssekretær i Kommunal- og moderniseringsdepartementet. Tusen takk. Du er jo ikke helt enig at vi skal ha et råd, det skal vi komme tilbake til, men i denne AI-strategien som dere lanserte, så skriver dere at regjeringen vil stimulere til offentlig debatt om etikk når det kommer til kunstig intelligens, så det er vel høyst på sin plass at du er her i dag. Ja da, vi må ha denne, det er viktig at dere tar den, så tusen takk for at jeg fikk komme, og så kan vi ta den diskusjonen om hvordan vi best gjør det. Før vi kaster oss inn i etikken, Mali, så må vi nesten begynne litt med hva kunstig intelligens egentlig er. Som jeg nevnte i introen, så har mange hørt begrepet. Og vi snakker vel ikke helt om iRobot med Will Smith eller Terminator, men hva er det egentlig som skiller en datamaskin som har kunstig intelligens fra en vanlig datamaskin? Altså, det er en sånn klassisk problemstilling som vi sier liksom, dette er noe de lærde strides om. Det finnes veldig mange forskjellige definisjoner av hva kunstig intelligens er. Noen sier at det er ikke-biologisk intelligens, noen sier at det er en gruppe med algoritmer som kan lære av sine data. Og jeg tror det som er viktig å trekke fram her, det er at med ny teknologi som både kan løse menneskelige oppgaver, både vi kan gjøre jobbene våre mer effektive, eller vi kan optimere de, eller andre sånne ting. Eller vi kan lære helt nye ting som mennesker ikke har kunnet gjort før. Det er ikke noe nytt, det har skjedd i den industrielle revolusjonen, og det har skjedd i andre teknologiske omveltninger. Men den forbrenningsmotoren lærte oss for eksempel fra den industrielle revolusjonen at vi kunne fly, det kunne vi ikke før. Men et helikopter, det kan ta oss i lufta, men det kan ikke lære seg å kjøre optimalt. Men hvis du lar en kunstig intelligens styre helikopteret, så kan helikopteret lære seg å kjøre optimalt eller kjøre mer effektivt. Og litt av poenget er at du fôrer den med data, altså fra for eksempel flyvninger med helikopter, og så etter hvert begynner den å skjønne årsak og effekt. Hvis man gjør sånn, så skjer det, og så ser den hva effekten av det blir, og kan optimalisere prosessen. Og den kan løse oppgaver som vi setter den til å gjøre, og så kan den også løse oppgaver som ikke vi vet at den trenger å løse. Det skal vi snakke om i dag, men dette er jo allerede i bruk. Noen ser jo kanskje på mobiltelefonene sine at de, uten at du har lagt inn, vet hvor du bor og hvor lang tid du bruker til jobben. Men noe så banalt som brev vi skriver av og til, sjeldnere og sjeldnere riktig nok, der blir det også brukt. Ja, altså det er noen av de liksom, klassiske eksempler på en del av den kunstige intelligensen som heter maskinlæring, som kom veldig tidlig til Norge. Det var en maskin som Posten fikk tag i, som lærte seg å lese postnummer. Så før rundt omkring i Norge så var det avdelinger hvor det jobbet en haug med mennesker som leste på forsiden av et brev, 9000 Tromsø, 4500 Mandal, og så sorterte de post. Men denne maskinen kunne bare ta et blikk på brevet og lærte seg bedre og bedre å finne ut hva postnummeret var og kunne sortere posten. Så vi sparer massevis av tid, det går mange 100 ganger raskere enn hvis mennesker skal gjøre det. Og dessverre er det sånn at de blir overflødige på den avdelingen, men noen ting er det lurt at maskiner gjør, og dette er et sånn klassisk eksempel som alle kjenner til. Ishita, jeg introduserte deg, du er jo lege, men forklar liksom koblingen, hvorfor har du kommet inn på feltet kunstig intelligens?
Ja, som du sier så er jeg lege, sånn at jeg jobber både klinisk, men også som forsker nå. Og noe av det vi ser på er hvordan vi kan bruke klinisk beslutningsstøtte, altså kunstig intelligens, som en støtte til å ta kliniske beslutninger. I vårt forskningsprosjekt i forskningsgruppen klinisk effektforskning, så ser vi på hvordan du kan bruke AI eller kunstig intelligens til å bedre diagnostikken innenfor tarmkreftdiagnostikk for eksempel. Vi i Norge i den tvilsomme verdenstoppen hvor vi får omtrent mest tarmkreft her i verden, tykktarmskreft. Så det på en måte et kappløp om å prøve å finne den beste metoden for å finne disse forstadiene før det blir til kreft. Og noe av det vi bruker tiden vår på nå å finne ut hvordan vi kan bruke kunstig intelligens til å finne flere av disse forstadiene før de utvikler seg til kreft. Og da det snakk om at maskinen ser på ulike typer bilder eller prøver og ser mønstre? Da, helt riktig. Det du bruker et apparat som heter koloskop, tarmkikkert på godt norsk. Da går du inn i tarmen, så ser du etter disse forstadiene. Til nå så har det tradisjonelt vært sånn at legene bruker dette apparatet og bruker sine egne øyne til å finne disse forstadiene. Men så har vi sett at med kunstig intelligens så kan du finne 50% flere av disse forstadiene eller polyppene, utvekster inni tarmen. Så det en måte hvor du faktisk bruker det til en fordel, hvor vi kan nyttiggjøre oss av den type kunnskap. Vi ser også at det mulig å gjøre besparelser. Så vi har gjort 2 studier. Den ene var på nettopp det å vise hvor mange flere forstadier vi kunne finne. Det var 50% økning i antall polypper. Den andre studien som vi også gjorde i denne gruppen var at vi så at besparelser kunne være på opp til 10 millioner norske kroner årlig ved at du gjør en bedre vurdering av hvilke polypper skal du ta og hvilke skal du ikke ta. Så det jo veldig fine tall å lene seg på, og egentlig en veldig fin måte hvor teknologien kan hjelpe oss leger. Så det har egentlig aldri vært snakk om at vi skal erstattes, men jeg skal finne et verktøy som kan gjøre at vi gjør jobben vår bedre. Så det alle disse dommedagsprofetiene om hvordan kunstig intelligens skal ta over for leger og journalister og advokater. Jeg tror ikke helt på det. Jeg tror at det kommer til å brukes sånn som vi ser innenfor medisin, at man bruker som et klinisk verktøy, at man bruker det som en støtte. Til slutt så det mennesket som tar beslutningen, aller helst. Shafi, dere i regjeringen har jo laget en egen strategi om kunstig intelligens. Det jo ikke hver dag at regjeringen lager en strategi bare fordi det kommer en ny teknologi. Men når du hører at du plutselig kan spare 10 millioner kroner på diagnostisering, så vekker det kanskje en interesse hos en politiker som må tross alt prioritere ganske hardt fremover. Men hvorfor dette så viktig sett fra på en måte, regjerings- og politikernes hold? Det et veldig gode spørsmål, fordi den kom i januar, denne nasjonale strategien fra regjeringen. Bare et år eller halvannet år før det, så var jeg blant de som sa at vi kommer ikke til å lage enkeltstrategier for teknologier. Det har vært veldig mye digitalisering de siste 10 årene, men problemstillingene har jo vært sektorvis, eller det har ikke handlet om en teknologi. Det som skiller dette prinsipielt, da, jeg tror det viktig å ha med inn i diskusjonen, det jo at mens klassiske datamaskiner dumme i den forstand at du mater inn data, så det en algoritme, og så vet du hva som kommer ut fra det du putter inn, og den regnemaskinen du har. Her det et element på toppen av det, som handler om læring og forbedring, som vi allerede har fått forklart. Og det gir oss jo noen utfordringer, fordi det gjør jo at vi ikke alltid vet hvorfor svaret blir som det blir. For en offentlig sektor som skal ta beslutninger og ivareta rettssikkerhet, så det jo viktig at folk skal kunne stille spørsmål og klage på beslutninger, og at de som da har ansvaret for dem, kan forklare, og at vi har klageorganer som kan behandle det og vet disse sammenhengene. Derfor blir det jo sagt her beslutningsstøtteverktøy, ikke sant? Det vil være en diskusjon. Skal vi ha fullautomatiserte beslutninger, eller det sånn at dette et verktøy til å hjelpe oss? Vi må tenke igjennom hvordan vi designer systemer som gir folk innsyn i hva som skjer, sånn at vi forstår det. Og så det mye penger å spare på mer effektive prosesser. Jeg tror det masse næringsmuligheter, og kanskje som jeg har hørt, noen av de mest fantastiske mulighetene ligger i medisin og helse, og muligheten til å individualisere behandlinger. Fordi det jo noe med medisinen, den avansert og fin, men den har ofte brede diagnoser, og så det noen legemidler som brukes til de. Her har vi jo muligheten til å gå inn på en måte på hver enkelt og finne ut
hvor godt vil det virke, vil det ha bieffekter og den type ting. Så masse muligheter, men utfordrende. Og derfor så ønsker jo jeg, og det strategien vår, bare for å si det, også handler jo mye om noen av disse etiske og andre dilemmaene vi kommer til å møte, og hvor vi trenger en god samfunnsdebatt for å på en måte folk blir ikke med på noe de ikke har tillit til. Ja, dere har jo viet et helt kapittel til i strategien, altså kun om etikk. Men Nishita, altså, når vi da vi hører veldig mye om fordelene her, både innenfor medisin og ikke minst brev som kan leses automatisk. Men liksom Shaffi sier da, du kan jo da som lege plutselig få en maskin som sier at nei, denne pasienten har nok sannsynligvis det og det, uten at du får noen forklaring på hvorfor. Så det leder oss jo litt inn på din problemstilling og med etikken her. Hvor det du ser de store fallgruvene i denne teknologien? De store fallgruvene tror jeg handler om nettopp dette her med blackbox-syndromet, hvor du ikke vet hvordan algoritmen er blitt til, altså hvordan oppskriften på en kommando er blitt til. Og det vil du oppleve for eksempel hvis datasettet ikke er basert på gode data, at du har data som ikke er helt representative for det utfallet du ønsker, eller på en måte ønsker å vise da. Det du for eksempel ser det har kommet enkelte studier innenfor medisin. Det ene fra for eksempel mai 2020, hvor man hadde et datasett med røntgenbilder som skulle komme frem til en algoritme. Men det inneholdt mye skjevheter som som gikk ut på kjønnsdiskriminering, rett og slett. Så det du fikk da var at kvinner fikk dårligere diagnoseresultater enn det menn fikk. Fordi at man hadde ikke tatt høyde for fysiologiske forskjeller, man hadde ikke tatt høyde for i dette datamaterialet at kvinner og menn tar kontakt med helsevesenet i ulike stadier av et sykdomsforløp. Så det gjorde at den algoritmen ikke ble så presis som man ønsket, nettopp fordi dataene du fôret den kunstig intelligens med, ikke fungerte som det skulle. Da har du på en måte ikke gjort et godt nok utvalg. Du har også eksempler på der, for eksempel i USA, hvor man bruker algoritmer i det amerikanske helsevesenet, som ser litt på, og det her går nettopp på besparelser. Da har de brukt en algoritme som skal komme frem til hvilke pasienter trenger behandling først. Da fant man igjen at datagrunnlaget baserte seg på kostnadseffektivitet og hvilke pasienter var dyrest i drift. Og da fikk du en diskriminering hvor rett og slett den algoritmen diskriminerte til fordel for hvite amerikanere. Og det er også en uønsket hendelse og en form for diskriminering som da er basert på at datagrunnlaget ikke er godt nok. Så jo mer data du egentlig fôrer systemet med, jo bedre er det, men det er også gitt at du har gjort et utvalg av det datamaterialet, at du har luket ut de skjevhetene. Så det er skjevheter, bias også, det er det du ønsker å få bukt med, og på en måte luket ut av det datamaterialet. Ja, så i verste fall, hvis du lot en maskin styre helsekøen, da, så kunne du få noen ganske kyniske og litt uheldige resultater for noen pasientgrupper, for eksempel. Helt riktig. Eller altså, kunne du ende med feilbehandling også, hvis legene stolte på svaret de fikk litt for blitt? Hvis man stoler blindt på et datasystem som på en måte, altså datasystemet blir ikke bedre enn det datamaterialet man har fôret det med, sånn at enten så er det forskerne bak som ikke har gjort et godt nok, altså en god nok vurdering av hvilket materiale du fôrer det med, eller så er det rett og slett systemet som ser mønstre som er der, men ønsker vi de algoritmene som de mønstrene er basert på, det er spørsmålet. Så det er der jeg tenker at man må ha en form for regulering, og det legger jo også myndighetene opp til, nettopp i den strategisatsingen som man gjør. Så spørsmålet er bare om vi kan løfte denne debatten opp på et høyere nivå, hvor flere deltar. På samme måte som det er der jeg trekker parallellen til Bioteknologirådet. Du diskuterer fosterdiagnostikk over lunsjbordet fordi Bioteknologirådet evner å ta de store diskusjonene på et sånt plan. Og det ønsker jeg også egentlig med tanke på kunstig intelligens, at man åpner for en bredere diskusjon, at ikke vi får en sånn passiv holdning til det, hvor man aksepterer at det blir en del av hverdagen. Malin, før jeg går til sjef igjen, altså, tror du folk forstår både hvor mye de faktisk bruker kunstig intelligens i dag, kanskje, når de ligger bakt inn i smartmobiler eller nettsider de bruker, og om de faktisk forstår hvor dette skal hen? Nei, jeg tror nesten ingen av oss forstår det, og litt av den på en måte teknologiske omveltningen som dette feltet her åpner for. Da. Men jeg tror at det er mange ting som vi er kjempeglad for at AI kan løse for oss i dag. Det er et enormt viktig verktøy som kan løse mange av de virkelig store problemene vi har, både innenfor trafikkoptimering, eller klimautslipp, eller energieffektivisering og alle disse tingene. Men veldig mange er kjent med helt enkle ting, som for eksempel når Magnus Carlsen spiller sjakk mot kajakken, så snakker vi om piler som vingler frem og tilbake mellom hvem som har et større sannsynlighet for å vinne matchen da.
Og det jo fordi at det ligger en kunstig intelligens bak som heter AlphaZero, som kan predikere milliardvis av sjakktrekk som kommer fremover. Så det noe som vi bruker til daglig, eller så det mange som sier sånn, hvorfor tok du den veien? Jo, for bilen sa at han skulle kjøre den veien. Og så kan bilen ta inn værdata, trafikkdata, kollisjonsdata og alle mulige sånne ting, som gjør at helt enkle ting i hverdagen blir enkelt. Men jeg tror folk må være klar over, det at disse forbedringsmulighetene, de avhengige av data som ble nevnt her, og disse dataene, de kan både det kan være etiske problemstillinger knyttet til de, for det kan være persondata, personvernhensyn som viktige, og mange av de, de tingene som kommer fremover nå, kan være hvor persondata brukes, kan være vanskelig for folk å forstå rekkevidden av hva de lever fra seg egne data. Ting helse, men sånn sett fra ditt ståsted, hvordan kan det gå ordentlig galt hvis man ikke holder styr på det? Altså, jeg ikke en tilhenger av å svartmale situasjonen. Jeg tror det en feil retning for denne debatten å gjøre òg. De gode opplyste teknologiske diskusjonene havner ofte om hvordan vi løser problemene. Men jeg kan fortelle om et eksempel som alvorlig, og det den casen med Cambridge Analytica som brukte persondata fra Facebook, og ikke persondata som personer selv hadde oppgitt, men hvis jeg lastet ned den aktuelle appen, så samlet den inn 3000 datapunkter fra meg, og alle i mitt nettverk uten at de hadde gitt godkjenning til det. Og det ble brukt til å pense ut velgere som stod på vippen i det amerikanske presidentvalget i 2016, og de velgerne som ble identifisert som mulige å vippe i det valgkampet, de ble bombardert med propaganda på Crooked Hillary. For da skanner rett og slett hva du har liket, hva du kommenterer, hvilke sider du går inn på, og lager en slags sannsynlighetsberegning av vi har sett på 1 million andre mennesker, så da tipper vi at Mali også stemmer på Trump. Det? Ja, hvis du vet 3000 ting om et menneske, så kan du predikere ganske mye. Så det noe det snakker om at manglende regulering, mange ble tatt på senga på grunn av at denne prosessen gikk, og derfor så regulering og diskusjoner som vi har her nå, de kjempeviktige både for samfunnsutviklingen og for å se på at ikke det skal foregå valgmanipulering. Shafi, har vi egentlig noe vi skulle ha sagt i Norge? Det jo sjelden vi som sitter med de største teknologiselskapene som Facebook og Google og Huawei i Kina og alle disse store motorene, hvor mye av den utviklingen skjer? Ja, vi har mye vi skulle ha sagt i Norge, og jeg tror det eksempelets makt også viktig, at vi gjør ting fornuftig og riktig, men det jo helt klart at de som leder an i forskningen og industriell utvikling også på dette området USA og Kina. Så vi jo veldig opptatt av at vi trenger et europeisk svar på dette. At vi som deler nok noen verdier rundt hvordan vi skal håndtere noen av disse personvernmessige og etiske utfordringene, finner hverandre. Og vi jo i Europa et stort nok marked til at også de store amerikanske leverandørene må ta hensyn til det. Vi større enn USA. Og jeg tror direktøren i Datatilsynet har satt gullstandarden for personvern GDPR. Og det tror jeg en fornuftig innfallsvinkel. Noen opplever jo at det litt byråkratisk og at man må passe på ting. Men det kan også være et viktig konkurransefortrinn. Og det jo også en viktig del av AI- eller KI-diskusjonen, kunstig intelligens, fordi noe av det vi opplever kan bli utfordret, jo personvern. Og så mener jeg at vi har det europeiske regelverket bygger på det samme vi har fulgt i Norge ganske lenge. Vi har også på andre områder, innenfor helse, innenfor trafikkregler, innenfor andre områder, så har vi gode prinsipper og holdninger som ikke nødvendigvis skal endres selv om det kommer ny teknologi. Men det litt den diskusjonen vi må ta. Altså hvor det vi har gode lover og regler og prinsipper hvor vi må fornye noen av virkemidlene for at vi fortsatt skal gjøre det? Hvor det vi må gjøre mer større endringer? Men la oss si vi uenige med Brussel da. Ofte vi jo stort sett enige i Europa om hovedlinjene, men har vi en sjanse i Norge til å si nei, akkurat det der setter vi en grense for i Norge, bare i Norge? Det regulerer jo EØS-avtalen som vi en del av, og på mange områder har vi jo valgt å være en del av et felles regelverk, fordi fordelene mye større enn ulempene. For eksempel det at man ikke da kan overkjøre Norge som et lite land på samme måte som man kanskje kan hvis vi står utenfor den type ting. Men også det jo ikke sånn at alle regler
lov I den forstand at man må gjøre akkurat sånn. På noen områder det minimumsbestemmelser, og så det jo opp til oss da, om vi, eller sammen med våre nordiske samarbeidspartnere, naboland, kanskje vi går litt foran på noen områder. Det jo interessante diskusjoner I den sammenhengen her. Også fordi det litt I vår egen interesse å tenke gjennom det. I Norden har vi nok den mest oppegående befolkningen I verden når det gjelder å ta I bruk teknologi til personlig bruk. Vi har jo såpass råd at vi kjøper jo nye smarttelefoner, og vi har denne kunstig intelligensen innebygd I tingene våre. Det gjør oss på en måte utsatt også, men det gjør oss også interessant som et marked da, for å teste nye løsninger. Ja, vi setter I gang Datatilsynet nå med en sånn regulatorisk sandkasse på personvern for å se hvordan det vi ikke skal svekke personvernstandardene, men I møte med kunstig intelligens og andre teknologier, hvordan kan vi utforme regelverket sånn at det fremmer innovasjon og utvikling på en sikkerhets- og personvernmessig klok måte. Men litt på det Ishita etterspør da, et slags nasjonalt råd eller et eller annet organ da, I hvert fall I strategien deres så skriver jo dere at dere egentlig ser for dere en litt mer desentralisert regulering, altså at hver bransje kanskje inngår egne bransjeavtaler, ordninger som regulerer da for eksempel helsetransport, telekombransjen separat. Hvorfor vil dere ha den tilnærmingen? For dere jobber jo også da opp mot EU for et slags sett med standardprinsipper. Du introduserte meg jo med at jeg var mot dette. Det jeg ikke, og jeg har veldig sans for Bioteknologirådets måte å på en måte løfte noen ganske krevende etiske problemstillinger. Men det vi må stille spørsmålstegn om jo liksom to ting når det gjelder kunstig intelligens. Det ene har vi noen råd fra før som har den oppgaven eller kan gis den. På tilsynsområdene så har vi jo åpenbart det, men vi har også et teknologiråd som jeg så nettopp på hjemmesiden har ganske mye omtale av kunstig intelligens der. Og så det med bransjer som du sier. Det en forskjell her tror jeg I at bioteknologi lettere å avgrense noen problemstillinger som har med helsemedisin, kjemi kanskje, mens kunstig intelligens innvevd I alt. Og mange av de etiske diskusjonene vil uansett måtte foregå I samferdselssektoren for eksempel, om hva autonome kjøretøyer skal, og hvem har ansvaret når noe går galt. I industrien, I helsesektoren. Jeg tror ikke Helsetilsynet vil gi fra seg ansvaret for de faglige diskusjonene om hva som rett og galt der. Så det noe å finne den riktige måten å sortere dette på, da, som kommer til å være viktig fremover. Nei, jeg vil bare egentlig berømme regjeringen litt for den strategien som kom I januar, og fordi den også tar etikk veldig på alvor. Jeg tror at nasjoner som evner å bygge et regelverk og også liksom drøfte de etiske problemstillingene på en veldig god måte og på ballen på disse tingene skjer, vil ha noen store konkurransefortrinn når det gjelder å bruke kunstig intelligens som et verktøy til både bygge arbeidsplasser, industri og en ny teknologi da. Og jeg tror Norge har noen gode kort på hånda for å lykkes på dette området her. Noe av det skyldes at vi har liksom et stabilt økonomisk, geografisk sted. Vi har god digital infrastruktur. Nå kommer 5G full fart. Det ligger til rette for å bygge datasentre og bygge ut vår infrastruktur. Det kommer sjøkabler både fra Jæren til Newcastle, og vi liksom får en ordentlig god struktur. Det helt avhengig av for å få lykkes på alt det automatisering og kunstig intelligens og disse områdene her. Men tilliten liksom en norsk kjerneverdi. Tilliten vi har til at, ikke fordi tillit I seg selv viktig, men jeg tror vi har tillit til styresettet vårt, fordi det ser ut til å fungere. Folk vant med at det går bra her I landet, og det I denne diskusjonen her helt essensielt. Fordi vi må ha tillit til at både regjeringen lager gode systemer, men også at de tar de hensynene som må tas når det gjør innenfor kunstig intelligens. Så tilliten vår fordel I næringsutviklingen akkurat nå, tror jeg. Og så har vi jo en offentlig sektor som kaster seg over digitalisering. Og selv om vi ofte skulle sagt at det skulle gjerne gått fortere, men både nordmenn glad I å ta I bruk ny teknologi, offentlig sektor kjører på for fullt, næringslivet, vi har mange sterke miljøer innenfor dette feltet I Norge, og hvis vi nå får til og med på plass en måte å håndtere norske data på, så ligger veldig mye til rette for å lykkes på dette området her. Og så vil jeg bare liksom nevne at dette her med å det må tas diskusjoner innenfor
ikke bare i et etisk råd, men at det må tas innenfor transport og helse og finansteknologi og alle disse områdene. Regjeringen har jo kommet med revidert statsbudsjett, mange flere IT-studieplasser, det vi utrolig glade for, men vi må også bake elementer av utdanning innen AI inn i alle sektorer. Det en del av dansen som kommer. Birgitta, dette egentlig utfordrer dere alle, men jeg tenkte å begynne med deg. Altså, du snakker jo om for eksempel den effektivisering man kan få innenfor diagnose. Da. Men hvis vi i Norge da setter noen regler som gjør det vanskeligere, og så ser man for eksempel da, kanskje i USA og Kina så slipper de dette helt løs og får noen voldsomme gevinster. Klarer vi da å si nei hvis enten bedrifter eller selskaper eller sykehusledelse plutselig ser at i Beijing får de diagnosert sånn og sånn og sånn fordi de tar i bruk alle disse registerdataene som vi kanskje i Norge ikke vil ta i bruk? Ja. Ja, jeg vil si det, og det er basert på erfaring fra nettopp Bioteknologirådet. Du har hatt alle mulige typer teknologiske innretninger og på en måte utstyr som har vært tatt i bruk i utlandet, men så har Bioteknologirådet for eksempel diskutert om vi skal innføre dette i Norge. Når de da kommer fram til nei, det skal vi ikke, så stopper det der. Det er litt enkelt sagt, men vi har allerede en modell å se til. Og det er litt det jeg vil tilbake til også, at jeg tror også, sånn som du nevner, Shafi, at jeg tror at hvert område, jeg tror kunstig intelligens vil gjennomsyre alle fagområder. Det blir litt som å sammenligne med internett eller strøm, at du vil få det, og du kan ikke tenke silotenkning innenfor hvert fagfelt. Samtidig så tenker jeg at vi trenger et tverrfaglig samarbeid også. Og det er litt derfor jeg drar frem dette med Bioteknologirådet, for der sitter det eksperter og professorer og ulike typer representanter med bakgrunn fra ulike typer fagfelt, som diskuterer dette på et overordnet nivå. Sånn at jeg tror tilsyn og ettersyn når du kommer til nettopp dette med algoritmeutvikling og datagrunnlag, det kan gjøres kanskje innenfor de ulike feltene hver for seg. Men jeg tror at diskusjonen på et overordnet nivå trengs å tas mellom ulike fagfelt i nettopp et sånt organ. Da vil du få den type bredde i de diskusjonene som du trenger. Jeg tror det vil være veldig fornuftig å se på den modellen. Så nevner du Teknologirådet, og det er jeg helt enig i. Vi har allerede et apparat på plass, men jeg opplever ikke at det fungerer helt optimalt. De evner på en måte ikke å løfte den diskusjonen på et bredere plan, hvor publikum ikke er helt klar over at vi har et teknologiråd. Der er Bioteknologirådet mye mer synlig i samfunnsdebatten. Så kan man også si at etter samme modell, det de kunne gjort er for eksempel å drøfte hva slags type algoritmer skal vi tillate. Det seneste eksempelet som har vært aktuelt er jo nettopp dette med IB-studentene. Det var riktignok ikke kunstig intelligens, men det er en algoritme. Om det er menneske bak eller datamaskin bak spiller egentlig ikke så stor rolle, for poenget er hva var det som lå til grunn for den utviklingen av den algoritmen som ble brukt til å sette de karakterene, som nå i ettertid har vist seg å være veldig urettferdig. Og da har Datatilsynet gått inn og laget sak. De har krevd at det nå skal settes nye karakterer, så det har fått en utvikling, men vi kommer da på etterslep. Vi kommer etter at teknologien allerede har vært brukt. Kanskje man skulle diskutert og drøftet, skal vi innføre disse algoritmene i forkant? Så det er den type debatter jeg egentlig etterlyser. Sjefi, litt tilbake til det igjen. Altså, klarer vi å tette denne demningen hvis den brister? Altså, hvis norske bedrifter for eksempel, må konkurrere med asiatiske firmaer, eller de driver selv kanskje i Asia eller USA, og kan drive voldsomt mye mer effektivt fordi de der får tilgang til masse data som de på hjemmebane i Norge og Europa ikke får lov til å røre, så blir det jo en veldig konkurransevridning også, gjør det ikke det? Jo, altså det presset tror jeg vi skal være forberedt på at ligger der, og det går langs mange dimensjoner. Altså i noen av personverndebattene opplever jeg jo at det er forskere i helsesektoren presser på, fordi de synes personvernreglene er litt strenge, og at man ikke får tak i dataene. Alle helseregisterdataene man helst skal bruke til forskningen. Ja. Alle har jo en sånn overbygning over det man gjør da, som er viktig for samfunnet. Det er bare det at noen ganger opplever vi noen målkonflikter som gjør at vi må ha noen spilleregler. Og så tror jeg noe av styrken vår i Norge i disse diskusjonene er at vi ikke bare er regelbaserte, men det er en diskusjon, det er skjønn. Vi klarer også finne på en måte håndterbare løsninger. Vi har tilsyn, blant annet Datatilsynet, som ikke bare er opptatt av å bøtelegge de som gjør noe galt, men å gå inn og gi kloke og gode råd. I en debatt før i dag, i denne digitale Arendalsuken vi er inne i, så var det skolenes evne til å håndtere barn og ungdoms personopplysninger som var tema. Det er ikke så lett med små organisasjoner å håndtere komplekse ting. Da må vi hjelpe hverandre å gjøre det, uten at det blir utydelig hvem som har ansvaret. Og så tenker jeg kunstig intelligens vil bare måtte øke kompleksitet, eller øke den utfordringen. Og så må vi sørge for at vi
vi har et samfunn som er forberedt på det. Det aller viktigste jo, det har dere vært inne på, at befolkningen på en måte også deltar i diskusjonen om hva som kommer og hva vi skal gjøre og ikke skal gjøre. Jeg tror vi er flinkere til det enn mange andre land. Men ja, presset, diskusjonene, målkonfliktene, altså det jo et dilemma av at vi blir på en måte også mer fagspesialisert også, så alle kommer fra sin sektor og vet hva som riktig. Og så det noe av politikkens jobb da, å sørge for at vi veier ulike hensyn opp mot hverandre, og så tar noen beslutninger om hvordan vi skal gjøre det, og alle vil da ikke være fullt ut fornøyd alltid med alt, men da forhåpentligvis den helheten på plass på en god måte og forstått. Vi sitter her og holder på å koke hel i det varme teltet her i Oslo. Helt på tampen vil jeg spørre deg, nå har dere jo lansert denne strategien, og begge meddebattantene dine her etterlyser jo kanskje litt sånn klare svar på hvor skal vi videre, så hvor skal vi videre, hva skjer, kommer det noe mer fra regjeringen nå fremover inn på dette feltet? En regjeringsstrategi om en teknologi løser uansett ikke alle problemer. Det et startpunkt, det en invitasjon til diskusjon, teste ut, stemmer det? Og så det noen spor å følge opp. Det handler jo blant annet om hvordan skal vi innrette forsknings- og innovasjonssatsinger i Norge, sånn at vi tar på alvor de utfordringen som ligger der. Det ligger noen internasjonale samarbeidsutfordringer der, og definitivt da denne etiske diskusjonen. Hvordan gjør vi dette på en måte som gjør at folk kan ha tillit, som gjør at det gjennomsiktig, som gjør at det etterprøvbart, som gjør at vi ikke har historiske data som gir oss et svar, mens vi egentlig vil noe annet. Jeg tror vi godt rustet til å ta den diskusjonen. Det ikke sånn dere i gang med et nytt nasjonalt regelverk nå? Nei, altså, og vi, ikke sant, dette også et område vi føler ofte, vi litt pådriver i EU også, men EU har jo da, de har jo gått inn i en ny sesong, holdt jeg på å si, med en ny kommisjon, nytt parlament, nye budsjetter, nye planer, og heldigvis så disse digitale områdene, inkludert kunstig intelligens, da, en viktig del av det EU mener at de for dårlige på i dag, og at vi derfor må gjøre mer sammen i Europa. Dere, det var det vi rakk for denne gang her fra det varme glassburet på Universitetsplassen i Oslo. Tusen takk til Mali Hole Skogen fra IKT Norge, Pål Schaffer fra Kommunal- og moderniseringsdepartementet, som det så fint heter om dagen. Ishita Barua, lege og forsker her både ved universitetet og på Universitetssykehuset i Oslo. Du ser altså eller hører på Universitetsplassen live. Du interessert i mer, følg Universitetet i Oslo på Facebook eller der du lytter til podcaster. Tusen takk for oss, og takk for følget.